Ciao, poloi, cerchanga. Storhoven. Storhoven. Jeg kjører. Ja, den kjører jo. Nei, dæven. Det er ord. Hoven var for stor. Nei, det var jo litt tusig når det blir sånn fart på. Kan du ha den stor da? Nei, det var jo halvkiloen. Er du kiloen, sikkert det? Ja, ja. Prøv på det ikke. Ikke tung hen. Ja.
men da. Ikke en fløret i hvert fall. Det er en sei. En sei. Ja. Fin sei. Hæ? Stoppa han? Det finns ej då. Ja. Ja, men det måste ta ja. Ja, ja, ta den. Ja. Hä? Ja. Champ, finns ej för det där. Ja, det.